What's up, the vlog? Helt casual togtur. Velkommen tilbake til en ny sub-vlog. I dag er fredag. God fredag, og den helga-følelsen er real. Jeg har vært å kjøre laks. Det gikk ikke helt som planlagt. Vi hadde kvalik i går, og det ble nei, og så litt vanskelig forhold og sånn, så det var vanskelig å få lange runnet. Mm. Det var litt kjipt, men da ble bestemt at du skulle være hjem, og da ble jeg rett til året. Så den vloggen her ble en reisevlogg. Og jeg har jo slemmet noen ministerer, altså. Det er Nessa, det var jo ikke så fett. Og Leo, han var flink, landet et run. Ja, ja, deilig. Så det som er planen min nå, det er at i dag er fredag, i morgen er lørdag, komplett helg. Så bli med, bli på helg med Sebbern. Vlogs is back, you know what I mean. Let's go! Jeg er på Zürich Airport nå. Vi har akkurat tatt buss og tog for å komme oss hit. Jeg er med Mats og Leo Landre. Klokka er jo... Kan jo flekse klokka. 08.43. Så... Ja. Angripe Dan. Så blir jeg kommet seg til Trondheim. Jeg skal møte Daniel på toget. Knekk noe boost. Og så er helga i gang. Og så er jeg rett året. Får på masse shred. Parken er helt rå. Og så er det bare å få det på, ass. Hvis dere liker å følge med på vloggsene, og vil få med dere alle vloggsene, gå og subscribe, så får dere med dere når alt blir lagt ut. Og gjerne gi en like, det betyr mye for algoritmer and stuff. Peace! Der er Mats. Der er han, han er fra Bergen! Er det kødd? Dropping the combination, ja? Yeah. Sulten, ja. Håper noe frokost. Nå er jeg sulten. Så de har noe å byde på med. De bruker det ganske bra, da. Også på lunchen her, så lager de hvilken egg du vil ha. Det kan vi backe. Det kan vi fuck med. Cheers, mate. Det er ikke kødd når du får egenservert omelett på frubrøsen. Hva tenker vi? Fy, det var nice. Det var litt nice. Fy, det var nice. For å starte den riktig, får vi se litt mat. Vi sto opp 05.15 der. Tidlig, altså. Veldig tidlig. Nå har vi den. What's next? Finne A56, da. Jeg tror det er her, altså. Neste er å komme oss på et fly som fører til København. Videre der, fører du til Oslo, jeg fører til Trondheim. Det som er litt case er at meg og Seb har ikke samme fly. Det er bare han som har gullkort, ergo han som har lounge. Og nå er det nye regler, som sier at du er nødt til å være på samme fly. Men det skal vi klare å lure oss rundt. Ja, drukke juice til frokost. Ja, helt til oss. Og 17 kaffe. Så jeg kan bare drite og sove nå. Så matte er jo, det blir så lite søvn, da. Få på S-en. Nytt merch coming up. En eller annen gang. Oi, det skulle ikke vi si. Oi, vi bare teaser litt. The real ones out there vet liksom når tida er inn, da. Når tida er inn, da kommer det merch. Ja. Det er bare å være klar. Det er det. Kommer til å fly av gårde. Nå tar du opp til svidde den der postenpakken, eller hva enn det blir. Pass på 05-eren. Hvilken gøy, så er det A. A56. Håndfremmen, da. Slutt liksom. Yes, sir. Litt løping, men... Løkring, Leo Løkring. Leo Løkring. Vi har fått nytt navn, og det er Leo Løkring. Nummis har plantet nytt ord, ja. Faktisk. Nummis har plantet nytt navn for Leo. Ja, jeg har bare blitt slavet. Og der er de, ja. Ja, det glemtes ikke. Hvorfor skal jeg stå og så bare? Så riskake her da, hvor man... Mats kom ikke inn for å drikke av samme fly. Der sitter han. Det var sånn mye fet hånd der SAS-damen. Vi fikk ikke lov til å selge videre i loungen fordi at vi har forskjellige fly. Så det er det siste her på D1 og skrive... Men jeg må rekke fly, Asper. Snakkes. Hyggelig. Takk for turen. Så snakkes vi. Nå snakkes vi. Da er et fly til Trondheim, og så er jeg møtt Daniel på toget. Der. Stoked for oss. Det blir fett. Altid fett. No, it's gonna be easy to me. I got a bankroll. Shooters doing what I say, so cause they on payroll. I got all purple on my shoes, I look like Saints Row. If I let you take my flick, you better catch my angle. Yeah, said he want no vibes, came back like I never left. Said that she gon' let me hit, came back, now she undressed. Thought you got my real love, girl, that was another test. Da, her er kommet til Trondheim. Tog igjen. Zoom. Ta flykick på helga. Daniel sa han satt på andre fremste vogna. Så vi får se da. Om det stemmer, eller ikke. Hallo. What? Så finner vi hva den gjør på taget. Så finner vi hva den gjør. Harald. Harald. Kong Harald er børn. Krone er monster. Ok. Og så kåler du. Heads or tails, liksom. På engelsk, da. På engelsk. Jeg tar kongen, da. Kongen? Ja. Se, det er choker.
fuck han? Hva sier jeg det kongen? Svarte børn på Sebba da. Så blir det kongen. Så blir det kongen. Takk bro. Skål da. Skål bro. Årehelg. Det er jo helt vildt. Klar for året, bro. Altid klar for året. Og det er digg at en broder kom hjem. Vi hater ikke det. La meg ring. Krabo, ja. Kjetil Rekdal skal til moppa si, spil, spil, spil. Hadde jeg stumpet der brønnen da, så hadde jeg ikke vært her nå. Jeg har tyrt det. Helt mye som... Karl, gutta tar aldri en L. Mektig å ta en L, da. Hvordan avslutter vi en fredag? Hvordan starter en fredag? Ja. Nei, vi har nettopp kommet fram til duved, så nå skal vi få på oss skiklær, og så rett i garden på kveldskjøring. Så det blir epic. Let's go. Beat Force. Kan ikke force the shit i mine Air Force Ones. Ok, let's go. Kveldskjøring 6-8. Let's go. Let's go. Kjør! Fy flate intro shot, eller? We're back for real 2020. Ja. 2023, ikke noe kø. Altså, viben har alltid kommet her, da. Det er jo helt grå. For å si det sånn, jeg kjørte kvalik i går. Jeg var i Sirius, jeg var i laks i morgen. Fuck det! Fuck det! To God! Rimelig fuckbar fredag. What do you think, brother? Du tar min fredag helt på date, liksom. Holda da! Ja, det er liksom, det er jo helt tørr forhold, liksom. Det får ikke bedre inn igjen, da. Altså, vi tykker at det var kaldt ut, men det var jo varmt. Jakka må være åpen, da. Litt shred, litt sauce, litt everything. Ja. And, rest is history. Skal jeg ta stavene dit? Let's go. It's so insane.